Tu es tranquillement.
He's done. He's good, man. Ora che lo buono? Ja, så skål med. Nå det altså siste sang, dessverre. Men jeg håper dere har hatt det fint. Og det har jeg fått med. Og jeg har drøm å være her i dag. For en flott scene, og for et hus, og for noen flotte folk som jobber her. Og kjempebra. En applaus for dere, da. Kjempekult. Skal vi stemme gitar og litt og sånn, og så tar vi siste vise. Den en lang vise, for å slappe av den helt igjen. Og så har vi noen vinylplater og t-skjorter bak der, for de som interessert i sånt. Og nå må vi se det her. Så vi må si tusen takk for oss, og håper vi kan komme tilbake snart igjen.
Takk for oss. That's it? Oh. My ears.